Dere, skal vi leke dansefrys? Ja. Ja! Det er en fordel å være popstjerne om du vil jobbe i barnehage, fordi at du kan bidra med masse sang og musikk, som vi har daglig her. Og bare det at du er vant til å stå selv og være en selvstendig person, det er jo noe som vi vil at barna skal bli inspirert av, og finne sin egen identitet, og tørre å uttrykke seg og gjøre seg hardt.